herregud, så gøy. Kjempegøy. Det er jo en fest av en forestilling. Ja, virkelig. Sånn, den satt som en klo i hjertet, altså virkelig rørende. Så disse unge, nye nasjonalskuespillerne, det er bare liksom sånn, gi dem jo Hedda-prisen. Helt topp. Og jeg er så stolt av kollegaene mine. Dette vil jeg anbefale andre å gå og se. Det er mer enn et kinderegg. Det er liksom, du får ikke tre tenk på en gang. Du får en million tenk. Litt forelsket i som dere vil. Jeg elsker settet, og jeg elsker musikken. Fantastisk musikk! Ja, veldig fin musikk. Martine Settlitz er jo kjempebra. Og jeg kan anbefale på det aller varmeste. Det var en fantastisk opplevelse med mange fine øyeblikk moments. Altså kostymer, regi, skuespillerne. Ja, men det er noe av det beste jeg har sett. Nei, verdens stjerne. Folk må komme til over, for det går ikke an å beskrive det, man må oppleve det rett og slett. Jeg vil absolutt anbefale folk å gå og se denne, altså. Den gjør virkelig noe med deg. Livet. Livet, vet du. Som dere vil. Ta det som dere vil. Løftene, så spiller jeg så det du kan.